Ja, jeg vil presentere hovedlinjene i denne rapporten «Risiko 2019. Krafttak for et sikrere Norge». Og så vil jeg fortelle litt om hvordan NSM bruker strategisk analyse som grunnlag for å forbedre sikkerhetstilstanden i Norge. Fra et analyseperspektiv så står vi i en brytningstid mellom to ulike sikkerhetslover. NSMs erfaringer og funn er basert på gammel lov, mens risikorapporten, som skal si noe om risikoen fremover, den skal jo henvise til hvordan den nye loven virker. Så rent analytisk så står vi da overfor en litt sånn utfordrende situasjon. Den nye sikkerhetsloven har et utvidet virkeområde, og nye skjermingsverdige... Skal bare sjekke at den... Kan vi få den på en sånn stor skjerm på monitoren? Sorry. Takk. Ja. Nye skjermingsverdige verdier som ugraderte informasjonssystemer, altså de som er av avgjørende betydning for grunnleggende nasjonale funksjoner, men som ikke behandler sikkerhetsgradert informasjon, er innlemmet i ny sikkerhetslov. I tillegg så er det også kommet inn dette med skjermingsverdig infrastruktur. Dette sammen med det utvidede virkeområdet gjør at vi vet at det er verdier som er skjermingsverdige, men som ikke er identifisert som skjermingsverdige i dag. Og da er de heller ikke sikret. Vi har altså en stor kjent usikkerhet i informasjonsgrunnlaget vårt, som vi ikke får håndtert. Ny lov bygger på sikkerhetsstyring og risikostyring som prinsipp. Styringssystemet skal implementeres rundt en risikovurdering for å treffe forsvarlig sikkerhetsnivå. NSM skaper først og fremst sikkerhet gjennom andre. Gjennom å se til at virksomheter arbeider godt med forebyggende sikkerhet, og holder et forsvarlig sikkerhetsnivå. Og med virksomheter så mener vi også her sektormyndigheter og departementer, alle de som treffes av loven. NSM skal også opprettholde et nasjonalt risikobilde og anbefale tiltak som kan bedre sikkerhetstilstanden overfor departementet. Verktøyet vårt for å identifisere relevante tiltak, det er strategisk analyse. Der hvor vi ser mønster i det nasjonale risikobildet, vil det sjeldent være effektivt å oppsøke enkeltvirksomheter. Som regel vil det være tiltak som myndighetene kan iverksette som er de mest effektive. Altså hvis det er disse generelle linjene. Som hovedregel er våre tiltak knyttet til å lukke konkrete sårbarheter. Det er jo sårbarheter som trusselaktørene leter etter, eller sårbarheter de har funnet, men enda ikke utnyttet. Derfor er våre anbefalinger som regel graderte, og det distribueres i liten grad. Vi ønsker altså ikke å gjøre det lettere for trusselaktørene å finne sårbarhetene eller å utnytte dem. Men hvert år utgir vi denne ugraderte risikorapporten. I tillegg så har vi i 2015 gitt ut NSMs sikkerhetsfaglige råd. Det var en bestilling fra forsvarsministeren som skulle benyttes da i Forsvarets langtidsplanlegging. Rapporten Sikkerhetsfaglig råd inneholder da et stort antall ulike tiltak som sjef NSM anbefaler til departementet for å iverksette. Og jeg anbefaler å ta en titt på det, for da ser dere litt av hva som har vært gitt av anbefalinger, og ikke minst også hva man som faktisk har gjennomført av viktige tiltak basert på de anbefalingene. Sjef NSM vil også i 2019 utarbeide et sikkerhetsfaglig råd. Det nasjonale risikobildet dannes på bakgrunn av informasjon som NSM tilegner seg gjennom vårt arbeid med forebyggende sikkerhet overfor virksomhetene. Og her er det disse ulike elementene i vårt arbeid. Det ligger jo i på det å stille krav, det å gi råd og veiledning, bedrive godkjenning og kontroll. Og da er det særlig innenfor segmentet godkjenning og kontroll hvor vi har verdifulle kilder til informasjon om hvordan sikkerhetstilstanden er. På godkjenningssiden så er det jo godkjenning av informasjonssystemer, det er godkjenning av rom for gradert tale, og så videre. Og på kontrollsiden så er jo tilsyn den aller viktigste kilden til informasjon. Men vi bruker jo også andre kontrolltiltak som tekniske sikkerhetsundersøkelser og penetrasjonstesting. Videre så bruker vi informasjon som vi innhenter gjennom VDI-systemet. Og gjennom nasjonale og internasjonale partnere. Når det gjelder de nasjonale partnerne, så er det jo E-tjenesten og PST som er våre
kanskje viktigste samarbeidspartnere i det daglige. Men også departementsstrukturen viktig for å få oversikt over hvordan sikkerhetstilstanden og den blir mye viktigere nå som den nye sikkerhetsloven har trådt i kraft, og departementene får et altså får tydeliggjort ansvaret for oppfølging av sikkerhetsarbeidet innenfor sitt myndighetsområde. Risikobildet benyttes også for å prioritere egen virksomhet. Altså hvilke landvurderinger skal utarbeides? Hvilke virksomheter bør være gjenstand for tilsyn? Hvor bør det utplasseres nye VDI-sensorer? Hvor bør vi legge inn ekstra innsats på rådgivning, og så videre. Vi i en prosess med å videreutvikle vår metode for å utarbeide et helhetlig risikobilde. Dette kommer delvis som et resultat av ny sikkerhetslov, der vi har behov for å arbeide på en annen måte for at risikobildet skal gi oss det vi trenger. Nasjonal forebyggende sikkerhet forteller om evnen vi har til å ivareta de nasjonale sikkerhetsinteressene og grunnleggende nasjonale funksjoner, eller GNF, som vi liker å kalle det. Men hva så en god modell av risiko for sikkerhetstruende virksomhet som kan true de nasjonale sikkerhetsinteressene og de grunnleggende nasjonale funksjonene? Trefaktormodellen gir en god representasjon av risiko for tilsiktede handlinger. Dersom trusselkomponenten eller trusselvurderingen har en sannsynlighetsangivelse, kan denne brukes i modellen. Det kan også legges inn en sannsynlighetskomponent sammen med konsekvensvurdering gjennom valg av scenarier. Det E-tjenesten og PST som utarbeider trusselvurderingene som vi benytter i våre analyser. Formen generell. Men for hver analyse som skal gjøres, kan modellen gjøres spesifikk. Og den starter alltid med å kartlegge hva som gjenstand for analyse. Hva våre verdier? På nasjonalt nivå denne jobben med å kartlegge verdiene svært omfattende. Men den nye strukturen med utpeking av grunnleggende nasjonale funksjoner vil gjøre denne jobben enklere. En oversikt over grunnleggende nasjonale funksjoner vil være en viktig brikke i å sette opp en modell for hva som skal sikres og trygge de nasjonale sikkerhetsinteressene, og hva som defineres som et forsvarlig sikkerhetsnivå på nasjonalt nivå. Et risikobilde ser fremover, og skal si noe om hvor vi skal iverksette tiltak for å sikre verdiene våre for fremtiden. For å kunne gi råd om risikofaktorene som treffer oss 5 til 10 år fremover, men der tiltakene må iverksettes så tidlig som mulig, må analysene også vurdere utviklingstrekk. Utfordringen vår at trusselvurderinger ferskvare. De er sjeldent relevant i flere års tidshorisont. Det samme gjelder informasjon om sårbarheter og verdier på enkelte områder. For å gjøre risiko relevant i riktig tidshorisont trenger vi å vurdere ulike utviklingsløp. Og her kan man benytte modeller som usikkerhetens kjegle, eller the cone of uncertainty. Den minner også litt om denne kragen som hunder har når de ikke skal klø seg, eller skammens kjegle som den omtales. Hvis man da projiserer dagens utviklingstrekk fremover i tid, vil denne modellen representere det som sannsynlig utvikling. Deretter kan man legge inn ulike baner for forhold som man vet i endring, som så vil representere det tenkelige. Her har jeg sett et veldig sånn greit og dagsaktuelt eksempel, det altså Brexit. Hvis Brexit ender med en avtale, så ikke det som mest sannsynlig, men det tenkelig. Og det vil kunne ha konsekvenser for hvordan vi må innrette oss i forhold til tilgang på rominfrastruktur, for eksempel altså satellitter og så videre. Deretter kan man videre kan man også legge inn ytterligere endringer som mulige, men utenkelige. På denne måten kan man vurdere hvordan utvikling slår ut på ulike risikofaktorer. Vi har sett på noen samfunnsmessige og teknologiske utviklingstrekk som vil treffe det norske samfunnet i årene fremover og påvirke hvordan forebyggende nasjonal sikkerhet utøves i fremtiden. Våre vurderinger basert på nasjonale og internasjonale partneres publikasjoner. Norges, altså samfunnsmessige utviklingstrekk. Norges ressurser, deriblant kraft- og petroleumsproduksjon, vil fortsatt være
viktige europeisk, altså i europeisk sammenheng i mange år fremover. Dette kan fortelle oss noe om hva som blir viktig å beskytte i tiden fremover. Maktbalansen i verden vil forflytte seg i årene som kommer. Vestens relative makt forminskes av flere årsaker. Blant annet fordi det globale maktsentrum beveger seg mot øst. Samtidig vil mer makt fremover havne hos private, transnasjonale aktører, fordi staten ikke lenger har like stor kontroll på informasjonsflyten. IKT og sosiale medier har gjort det enklere å koordinere store, fysisk adskilte grupper av mennesker. Det betyr at nasjonalitet som fremste identitetsbærer i stadig økende grad får konkurranse fra etnisitet, religion, ideologi og andre transnasjonale faktorer. Disse samlingene av mennesker i ikke-fysiske nettverk vil i enda større grad øke sin innflytelse politisk, sosialt og økonomisk. Dette kan trusselaktører utnytte mot stater som Norge. Teknologiske utviklingstrekk. Også teknologiske forhold vil i løpet av de kommende årene forandre hvordan vi må tenke på sikring av verdier. Kampen for kontroll i nye domener vil intensiveres. Dette inkluderer informasjonssfæren, media og cyberdomene. Angrep i disse domenene brukes blant annet for å skape forvirring, og de fortsetter å være et viktig supplement til fysiske operasjoner. Digitalisering og samfunnets sammenkobling i nettverk gjennom internett øker volumet og verdien av informasjonen eksponensielt. Elektronisk kommunikasjon vil bli enda viktigere som bærer for andre samfunnsfunksjoner enn det det er i dag. Mye av informasjonen i disse nettverkene eies av store internasjonale selskaper som ikke nødvendigvis er regulert av norsk lovverk. En av årsakene til at volumet av informasjon øker så hurtig, er en eksponensiell økning i sensorer for innhenting av data, for eksempel tingenes internett. Samtidig er en av årsakene til at verdien av informasjonen øker, at vi går inn i en eksponensiell økning i kapasitet for automatisk dataanalyse og læring fra informasjon i nettverkene. For eksempel vil kunstig intelligens kunne gjøre det mulig å overvåke hvor mennesker er og hva de gjør. Ved å analysere aktiviteten vår kan virksomheter også predikere hva slags valg vi vil ta med god presisjon. De sikkerhetsmessige implikasjonene av misbruk av slik teknologi kan potensielt være enorme, samtidig som beskyttelsesmekanismer ikke henger med i utviklingen. Økt regnekraft og muligheter for innhenting av store mengder data gjør at vi må regne med at informasjon vi anser som skjermingsverdig i større grad kan sammenstilles basert på ugraderte kilder eller beregnes ved hjelp av avanserte algoritmer. En konsekvens av rask teknologiutvikling og teknologiutnyttelse er press på myndigheters mulighet til å tilpasse seg og gjennomføre ønsket regulering, siden det hele skjer så raskt. Så til risikobildet. Først en overordnet vurdering. Når vi da ser på risikobildet NSM avdekker sammen med trusselbildet og utviklingene vi står overfor, tegner det seg et bilde av de viktigste risikomomentene som må håndteres både på virksomhetsnivå og på myndighetsnivå i tiden som kommer. Helt overordnet vurderer NSM at rask teknologisk utvikling og økende globalisering skaper et mer komplekst og omfattende sårbarhetsbilde. Det gjør behovet for å sikre verdiene våre at det øker i et galopperende tempo. Verdiene våre er også i rask endring. Ny teknologi og endret adferd gjør at verdier oppstår og reduseres. Selv om det utføres godt sikkerhetsarbeid på enkelte områder, vil gapet mellom det som er sikret og det som burde være sikret bli stadig større. I dette kappløpet er det forebyggende sikkerhetsarbeidet fortsatt på etterskudd. I det følgende vil jeg bryte dette ned i 6 ulike risikofaktorer. Som vi har vært inne på, mangelfullt situasjons- og risikobilde. Et ufullstendig situasjons- og risikobilde gjør det vanskelig å sikre samfunnet med de riktige tiltakene. NSM erfarer at for mange virksomheter fortsatt har mangelfull oversikt over egne sårbarheter og eget risikobilde. Vi må vite hva vi står overfor, både på virksomhetsnivå og på myndighetsnivå.
For svak sikkerhetsstyring i det daglige medfører at både personellsikkerhetsmessige, fysiske og digitale tiltak ikke blir sett i sammenheng og fulgt opp i nødvendig grad. De fleste sårbarhetene som utnyttes av trusselaktører kunne vært fanget opp av et godt sikkerhetsstyringssystem. Mangelfull sikkerhetsstyring og ledelse fører til at risiko ikke blir identifisert og håndtert i virksomheter som forvalter viktige verdier for samfunnet. Et trussel- og samfunnsbilde i endring, blant annet knyttet til behov for utenlandsk teknologi og kompetanse. Liten oppmerksomhet på personellsikkerhetsområdet, herunder hensiktsmessig tilgangsstyring, kan fort redusere nytten av andre sikkerhetstiltak og gi en innsider handlingsrom for å utføre stor skade. Personellsikkerhet vies for lite oppmerksomhet. Blant annet ser NSM mangler i daglig sikkerhetsmessig oppfølging av ansatte. I tillegg til dette kommer utfordringene som følger når nye virksomheter skal underlegges ny sikkerhetslov. Utilstrekkelig sikring av samfunnsviktig informasjon og informasjonssystemer. Den samfunnsmessige og teknologiske utviklingen fører til at stadig flere av våre viktige verdier vil ligge i eller være tilgjengelig gjennom det digitale rom. Gamle og nye systemløsninger kobles sammen og skaper uoversiktlige avhengigheter som er utfordrende å sikre. Kompleksiteten dette skaper er gjennomgående sårbarhet i vårt digitale samfunn. NSM ser at virksomheter som følge av dette har utfordringer med å holde oversikt over nettverkene sine. Virksomheter tjenesteutsetter driften av IKT-systemene sine og flytter informasjonen inn i skyen. Dersom dette innebærer at dataene forlater landet, mister virksomhetene kontroll på hvor dataene befinner seg, både fysisk og juridisk. Dette kan medføre risiko for at informasjon og data ikke er tilgjengelig i en tilspisset situasjon. I takt med digitaliseringen øker angrepsflaten, med flere sammenkoblinger og flere enheter på nett. Objekter og infrastruktur som ikke er helhetlig sikret. Helhetlig risikovurdering må ligge til grunn for å holde oversikt over risiko samt avhengigheter til andre virksomheter og funksjoner. NSM ser eksempler på at ulike sikringstiltak, som fysiske og digitale tiltak, ikke ses i sammenheng, og at man dermed ikke oppnår helhetlig sikring. Fysiske og digitale tiltak blir i større grad gjensidig avhengige av hverandre, og sårbarhetene i den ene dimensjonen kan gi tilganger i den andre, og vice versa. Offentlige virksomheter, både sivile og militære, blir i økende grad avhengige av privat sektor. Og næringslivet vil i enda større grad levere tjenester og utstyr til sektorer av betydning for Norge i fremtiden. En rekke private virksomheter forvalter eller understøtter grunnleggende nasjonale funksjoner og andre viktige samfunnsfunksjoner uten at de i dag er underlagt sikkerhetsloven. Næringslivsaktører som har en rolle i totalforsvaret samarbeider med offentlig sektor eller på annen måte og som samarbeider med offentlig sektor på annen måte understøtter grunnleggende nasjonale funksjoner eller andre viktige samfunnsfunksjoner kan være attraktive for fremmede etterretningstjenester. Vi skal ta en rask titt på noen av de tiltakene som er iverksatt på strategisk nivå i den senere tid for å bedre sikkerhetstilstanden. Norske myndigheter innfører stadig nye risikoreduserende tiltak for å møte det komplekse trussel- og risikobildet vi står overfor. For å kunne styre risikoen bedre for våre viktigste funksjoner trådte en ny og moderne sikkerhetslov i kraft ved inngangen av 2019. Det er innført en rekke tiltak for å styrke nasjonalt sikkerhetsarbeid i en tid digitale angrep utgjør en omfattende utfordring. Noen av de viktigste tiltakene i denne sammenheng er utarbeidelsen og lanseringen av den nasjonale strategien for digital sikkerhet som kom nylig. Etableringen av Nasjonalt cybersikkerhetssenter som NSM jobber med sammen med departementene as we speak. Rammeverk for håndtering av IKT-sikkerhetshendelser som ble vedtatt av regjeringen for litt over et år siden, og som er i ferd med å etablere seg som et viktig rammeverk for håndtering av slike hendelser, og det bevilgningen til å gjennomføre prosjektet med videreutvikling av VDI. NSM registrerer også at det gjøres mye bra og riktig sikkerhetsarbeid i norske virksomheter, og spesielt på IKT-sikkerhetsområdet kommer
det blir stadig større oppmerksomhet hos norske ledere. Næringslivet en sentral medspiller i sikkerhetsarbeidet, både i kraft av å forvalte viktige samfunnsfunksjoner og som leverandør til offentlige etater. Vi har et godt kryptosamarbeid mellom norsk næringsliv og norske myndigheter. Vi har også innført en kvalitetsordning for hendelseshåndtering. Reduksjon av et stort antall klareringsmyndigheter i en sivil og en for forsvarssektoren samler og styrker nasjonal personellsikkerhets- og sikkerhetsklareringskompetanse. Det gjøres også grep for å styrke sikkerhetskompetansen i stort, både gjennom økt fokus på høyere utdanning innen sikkerhet og gjennom kursvirksomhet og veiledning. Og til slutt, NSM har over mange år sett mangler ved sikkerhetsstyringen i virksomhetene. Innretningen av den nye sikkerhetsloven med et tydelig ansvar for departementene innenfor sine myndighetsområder, sammen med den risikovurderingsbaserte tilnærmingen, vil kunne bidra til å redusere denne utfordringen. God og risikobasert sikkerhetsstyring på alle nivåer nøkkelen til et sikrere Norge. Takk for oppmerksomheten.